Et feilplassert steg. Wow. Så går det galt. Her faller volleyballspilleren Heather Friesen ned et 15 meter langt stup. Utrolig nok overlever hun fallet, men ender opp med en punktert lunge, 10 brukne ribbein og et brukket skulderblad. Ulykken skjedde på Hawaii i 2016, men først nå har Heather publisert videoen av fallet som brått satt en stopper for volleyballkarrieren. Wow. Til podcasten In the World of Female Sports forteller hun om opplevelsen. Den verste delen var at den ene lungen min hadde kollapset, og jeg klarte ikke å puste. Jeg fant ut at andre hadde falt ned fra samme sted tidligere og dødd. Nå, 3 år senere, spiller Heather volleyball for fullt igjen, og kjenner ikke lenger smerter etter ulykken.